skal han Django teste den nye sela. Han Django hater å gå i sånn sela, han liker halsbåndet. Vi skal prøve nå på et sånt spor lagt ut med sykkel. Først må det drikkes litt her. Men i dag er det jo sol. Og sikkert 18 grader. Og det er jo tropevarme for en Django. Ja, det er tropevarme for deg, ja, Django. Nå skal vi se. Nå har jeg sikkert kjørt 10 biler oppå sporet som jeg har lagt langs veien da, Django. Tror du klarer det? Det er 4 timer å mørke sporet. Vi ser her. Django, kom og se her. Her vet du. Se her, Django. Her. Ja. Nei, jeg må ikke spise opp. Spis du skinnbilen. Det var derfor jeg brukte halsbånd til en Django, ja. Ikke sæle. Ja, finner du sporet? Har du sporet? Der er, vet du. Ja, der er det. Ja, flink du. Django, her. Står du, står du. Rolig. Det er veldig noen så lang etter. Spørsmålet er om jeg... lukter sporet eller om man bare går tur på vanlige turstien vår. Her har jeg jo lagt med sykkel med 4 timer siden. Jeg er litt spent. I tillegg så går sporet langs det vanlige løypa vi bruker å gå. Spørsmålet er om han reagerer her når sporet vinkler av.
noen som har stoppet. Jeg går til med hunden. Her ligger det en skinnbit. Den oppdager han ikke. Sporet tok jeg med han. Flink du er, Django! Nå er det bare rett vei. Den gikk forbi den forrige skinnbeten da. Spennende å se om den plukket opp den andre. Det var jo mye mer åpent der. Så jeg tror det lukta en brede zone. Da har jeg ikke noe behov for å følge sporet som slavisk. Her blir jo lukta fanget mye mer. Så den blir mer konsentrert i vegetasjonen. Smale luktkorridor. I forhold til jeg synes jo sæla fungerer også. Han passer ikke så mye når han drar. Så siste 30 meterne så slepet jeg jo denne skanken til fot. Satt av sykkelen. Gikk tilbake til sykkelen og fortsatte videre. Spørsmålet er jo om man følger sykkelsporet eller om man følger lukta etter skanken. Nå begynner det å nærme oss en skinnbit bort der. Vi ser om vi plukker opp det. Nei. Skinnbiten ligger der. Her er en plass. Vinklet nå, ja. Jeg har lugget for kort tid der jeg sporer her. Dette blir noe vanskelig for meg. Nei, hva var det du fant? Hæ? Hva var det du fant? Hæ? Så flink du var da! Du var bra flink! Da du, Django! Hæ? Ja! Var det for lett, denne sporet her? Var det for lett? Hva så flink du var, altså! Ja! Ja! Du var bra flink. Derlig. Ja, du er så flink en hund. Det er det, vet du. Oi, oi, oi. Ja. Du er bra flink. Fang du det enda der da?
Det var bra, altså. Oi, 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 godt jeg tygg på. Vi har gått et sånt spor nå, Bianca. Som går langs veien. Og stian og sånne ting. Tror det går bra. Her har de kjørt biler. Det har gått noen folk på tur. Skjønner vi, Anka? Du tror ikke at det går på veien, du. Det går faktisk på veien, så. Ja, der vet du, er det. Vi ser. De går og sporer på høyre her, så ja. Vi ser. Det. Her tror jeg at lukta står ganske bredt, ja. Den får vi nå se. Tror jeg på den siden hvis jeg har lavet. Der, ja. Der la jeg ikke, Bianca. Der la jeg et spor for lang og lang siden. Med bekken du skulle. Vises det at jeg sykler. Flink du, Bianca! Det var 90 grader. La den og skinne mot deg. Det er noe annet plass. Sier du deg la det før bort i krysset der nede. Flink du, Bianca!
Jeg håper vi tar markeringen bort i neste vinkel nå. Jeg tror jeg la ut to skinnbutter her. Lukta veldig her da. Så her har jeg syklet den veien og tilbake. Men det verker jo som at det kløven og fuller slavisk her nå. Med full dieselfress. Utrolig at sånne lukter ikke forstyrrer ham oss. Men det ser ikke ut som har noen betydning. Kommer snart en vinkel til venstre borte. Det var bra da. Der skal det være en skinnbit også, tror jeg. Her er det ferske helgspor da. Lukter vel kløven den røde, det tror jeg. Neimen, hva var dere da? Hei, hva var dere? Nei, ja, nei. Hvor flink du var, Bianca. Ja, hvor flink du var. Hvor flink du var. Du var ikke. Ja, du var bra flink. Skal jeg ta av den her? Ja, du var altså så flink. Ja, det var du. Ja, da, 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 da. Oi, oi, oi. Ja. Du var så flink. Ja, det var du, vet du. Det var bare 4 timer, da. Det er ikke sikkert at det var så mye forstyrrelse her, da. Nei, jeg tror ikke. Nei, jeg tror ikke. Men det var artig å legge med, ja. Artig å legge med sykkel nå. Ja, det var artig å legge med sykkel nå.